Det greia er jo ikke med trappe heller. Der. Og kjører. Ikke sikker, men det kan... Første pausen, 9.53, gått i 2 timer og 53 minutter. 2 timer? Nei, vi begynte 10 over, gjorde vi det? Ja. Ja. Svart, den er jo tung da. Kjenn. Klart den er tung. Jeg må gjøre for unna litt. Ja. Ja. Men det er ingen av de to? Jeg er to ganger gattet deg hele om sommeren, en gang om vinteren. Så jeg, men jeg bare husker en gang det var skodda. Jeg var litt for kjapp når du skulle opp til Brattefonni. Så jeg gikk for tidlig til høyre der. Det så fint ut. Og da ja, kom jeg opp av det som heter Geitanipa. Harbakka vattnet, demningen. Dam Harbakka vatten. Han er jo tørr. Har du sett? Han er jo tørr. Her. Har vi gått i med trappene 4 timer og 20 minutter. Ja, flott. Nå var det tørt. Jeg tror vi kan bare gå ned her og gå, jeg. Her skal du være. Ja.
Nå må jeg ta dette med meg. Da skal vi sikkert opp der, vid denne hytta der. Ja, det tror jeg også. Mest sannsynlig. Det blir bort. Det her trivs knotten. Det er ikke bra solbrillen en gang. Du kan ta seg skjevo for den der. Ja, nå er det... Her er det koppa. Oi, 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 oi. Det er masse utstyr her, vet du. Ja. Her er sjokolader og viner. Oi, oi, oi. Det, ja, det er jo jeg og det. Vi har jo times arbeid bare gitt opp dette. Dette blir hardt å få i seg. Hæ? Oi, oi, oi. Hva er det som skjer? Det har gått for fort. Skål. Skål. Det har vi fortjent. Ja, halvveis. Det er bra. Halvveisen. Halvveisen, ja. Skål. Skål, ja. Det har vi fortjent. Ja. Det er en annen måte å gå her nå. Jeg har kokket til beina henne. Ja. Her har vært fotball, for her er det knyttet. Fy faen. Skulle fremover, det er litt knyttet. Se her, jeg har jo fremme laget til midt inne i steinrøysa der. Det er jo utrolig flott heller da, va? Her er jo helt topp det.
har jeg gått i 7 timer. Og der borte er inn den dalen der går høyspentlinjene i Hesefjorden. Og så ja, vi hører sauer her. Og så skal vi opp. Opp og opp og opp og opp. Det er nok. Han lurer på hva faen dette er. Han kommer midt oppi steinrøysa her. Det ser ut som en cowboy eller annet. Hæ? Jeg ser her hylla der. Jeg legger meg oppå der, så raser hun. Her er 1110 meter. Ja, det er bra. Og vi har gått i... Jeg mistet tellinga. 7,5 timer. 7,5? Jeg er mot Leikanger, du. Her så du langt. Hæ? Langt av gårde. Ja, det går jeg. Ta opp. Så gå på bort sånn, opp der, og så gå på... Litt sik-sak oppi der. Nå må vi sikkert ligge den igjen, du. Ja, det tror jeg også. Det begynner å bli tungt opp på 9. timen. Er jeg flott da? Er jeg flott da? Har du smørt rett? Jeg vet ikke, jeg fort ned igjen for ræva. Jeg ser hva sa vi må gå under. Ja, det er sant. Godt merket. Det nærmer seg nå da. Nå har vi gått i... Vi har gått 10,5 timer. Ja. Skal jo opp i kløfta der igjen, og så må det vel være nedover.
endelig nådd målet. Oi, hva det kråke? Kråkebolle. Verker litt i beina nå. Vi må holde... Ja, du skal ikke si det. Må ikke stoppe. Farlig å stoppe. Det blir vondt å gå nedover nå, egentlig. Det kan bli vondt å gå nedover. Det bare denne her... Det jo sikkert veldig dårlig for kneet å gå nedover nå etter. Det er et vakkert land. Og det er et stykke gjennom skogen der da. Ja. Vi kan berette at vi har to høyre foter som ikke fungerer lenger. Det teker seg tid. Så... Det venstre først ned. Nei. Det venstre først ned, hele veien. Ja, det blir jo det da. Ikke. Jeg får se gangen. Ja, ja. Da er klokka 7:09. Og vi ser Balestrand her nede. Og vi har brukt 12 timer. Da skal vi halte ned fra Årabenken. Kjør på. Og så får vi snakke en annen dag. I dag er det gratis. Gratis, ja. Det er for alle som har gått over 48.000 skritt gratis. Ja, vi tenker ikke noe i dag. La ta grinda.